Det å jobbe med eldreomsorgen, det er en av de viktigste oppgavene du kan ha i det norske samfunnet. Det å gi god omsorg, det handler også om å kunne være kreativ og ha gode ideer og være med på å skape morgendagens eldreomsorg. Og det er det vi skal invitere vår ungdom til når de skal velge et yrke for fremtiden. Og når det gjelder de tusenvis av ansatte som jobber med pleie og omsorg i dag, så vil jeg si tusen takk. Det er dere som gjør den daglige jobben med å sikre eldre trygghet og livsutfoldelse. Vi kommer til å trenge flere av dere, og derfor vil vi utdanne flere og ansette flere innenfor pleie og omsorg. Og så vil vi ha flere heltidsstillinger, fordi at det vil heve kvaliteten på det tilbudet vi kan gi til våre eldre. Så vil vi ha inn flere yrkesgrupper og stille krav til at 3 av 4 ansatte har formell kompetanse. Det grunnleggende for oss, det er å bygge en omsorgstjeneste som sikrer alle eldre verdighet, respekt, valgmuligheter og privatliv. Derfor er det så viktig å satse på de ansatte.